Hei, da har vi kommet til oppgave 84, som er maksimering av en nyttefunksjon. Du har fått jobb hos Molde Taxi Sentral, og du skal jobbe i langhelg fra fredag til søndag. Da får du et maksimalt budsjett M som du kan få lov til å benytte på bensin eller pølsemenyer. Så målet her er jo å maksimere nytten vår. Og nytte, det kaller vi for U som funksjon av X og Y, hvor da X er antall liter bensin og Y er antall pølsemenyer fortært. En nyttefunksjon er en økonomisk begrep som i prinsippet måler ja, nytte, da, eller kaller det happiness for sjåføren. Og legg merke til her da, at vi har to XY-ene, hvor Y er antall pølsemenyer fortært, slik at han blir veldig happy når han spiser pølsemenyer, og ikke fullt så happy når han bruker pengene på bensin. Og så har vi en såkalt budsjettligning som vi må være oppfylt. Så M er da det totale budsjettet han har tilgjengelig, som han kan da bruke på bensin eller pølsemenyer. Og P av X er prisen per liter bensin, og P av Y er pris per pølsemenyer, og M er da det totale budsjettet. Legg nå merke til at vi skal maksimere med hensyn på X og Y her oppe, og nyttefunksjonen U av X, Y da. Vi har da også forbruket her, hvor dette er kosten for bensin. Da tar du antall liter bensin og ganger med prisen. Mens den her er kosten for pølsemenyen, tar antall pølsemenyer og ganger med prisen. Og legg merke til her at man kan spise en halv pølsemeny. Da gir det litt mer nytte enn dersom du spiser en hel en. Ok. Vi antar at hele budsjettet skal benyttes i oppgave A. Og dette er jo helt logisk i den forstand at da maksimerer du nytten. Hvorfor det? Jo, tenk igjennom. La oss nå si at du har brukt nesten alt samme. Du har igjen 5 kroner. Da vil du selvfølgelig bruke de 5 kroner for å øke nytten din litt mer. Da kan du enten kjøpe litt mer bensin, eller kjøpe litt mer pølsemeny. Så det er helt logisk at man skal benytte seg av hele budsjettet. Så maksimeringsproblemet kan da reformuleres på følgende måte. Det er da maks XY, altså antall pølser og antall bensin, av nyttefunksjon, eller happiness-funksjon, som er da 2XY-an. Sånn. Slik at, under forutsetning av at følgende krav skal være oppfylt, P av X gange X pluss PY gange Y må da være lik budsjettet M. Da krever vi at hele budsjettet skal benyttes.